Har du sendt en mail som du angrer på, og du ønsker å tilbakekalle den eller kansellere den før mottakeren leser den? Da vil du følge med på dette tipset. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dagens tips skal du få se hvordan du kan tilbakekalle en e-post som du angrer på at du har sendt ut. Kanskje mailen inneholdt noe som ikke burde vært sendt ut, eller du gjerne bare vil rette opp feil og mangler ved mailen for å sende en helt ny versjon. Husk at dette tipset fungerer kun dersom mottakeren har for eksempel Office 365 eller bruker Microsoft Exchange Mail. Vi kan starte først med å lage en mail som vi ønsker å angre på. Så da lager jeg en liten melding her som jeg kommer til å angre på. Og trykker send. For å kunne tilbakekalle mailen så går jeg inn i sendte elementer. Og her finner jeg meldingen som jeg angrer på. For å tilbakekalle mailen nå så åpner jeg bare e-posten fra sendte elementer. Og her øverst på menyen finner du noe som heter kall tilbake denne meldingen. Her får jeg nå et valg om å slette uleste kopier av meldingen. Eller jeg kan slette og erstatte det med en ny melding. Og det er det jeg ønsker å gjøre dette her. Jeg kan også hooke av for at jeg skal få beskjed om tilbakekallingen var vellykket eller ikke. Da velger jeg å endre meldingen til noe som er mye mer positivt, og kan da sende den. Og her kan du se at jeg har både fått en mail som forteller meg at tilbakekallet var vellykket, og jeg har også fått en ny versjon av mailen. Det var alt vi hadde for i dag. Hvis du likte videoen, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.